jeg har gifta meg. Se da, se ringen min da. Ja, det var bare, ja, det var så romantisk altså, bare sånn, ja, årtusenets eventyrruller på. Bare det frieriet liksom. Ja, det er sånn, ah. Han fridde til meg. Ja, det driver seg selv, altså. Det er noe ordentlig dritt, altså, driver med dette her i hvert år. Det var liksom et utrolig sånn godt gammeldags romantisk frieri, ikke sant? Her hadde det faktisk vært billigere om vi hadde vært gift, vet du. Da hadde jeg fått... Da gjør vi det, da. Nei, da får jeg trekt fra den går ut. Så får jeg 1600 ekstra på der. Det er jo ren butikk, dette. Sånn. Yes. Da er vi straks nede her, skjønner du. Og så dro jeg for å finne brudekjole, og bare ekspeditrisen var veldig sånn behjelpelig, og jeg så på masse flotte kjoler, liksom, men de hjalp meg å finne den riktige. Hei, hei, hva er det nå? Ja, jeg ser etter en brudekjole. Jeg beklager, vi har ikke noe i din størrelse. Vi har bare 100 modeller på andre siden av gaten. Og så var liksom bare endelig den store dagen der. Det var en utrolig sånn vakker, ja, vårdag, og solen skinte, og... Hvor er mamma og pappa og vennene mine og sånn da? For da har jeg grenser for mye dette her skal koste, da. Se her. Jeg hadde bestemt meg for å gå opp kirkegulvet alene, liksom ikke at faren min fulgte meg, men jeg gikk opp alene, og ja, fordi jeg var liksom, jeg synes jeg var flott da, på en måte. Og så var vennene hans der da, han har jo så masse år etter venner, og de er veldig sånn, ja, naturlige, og de har jeg veldig god kontakt med. Vennene hans og, ja, forloveren hans har jeg veldig god kontakt med, veldig kjekk, hyggelig fyr. Vi er alle samlet her i dag. For å... Kjærligheten er tålmodig. Kjærligheten er velvillig. Den misunner ikke. Den skryter ikke. Det var det største øyeblikket i mitt liv. Tar du Anne Katt som ved din side står? Ja, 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 ja. Ringene. Ringene. Ja, hei. Nei, ringene. Å, ja. Da erklærer jeg dere for rette ektefolk å være. Jeg var ikke sånn og tenkt på det, liksom. Når jeg var liten og drømte om bryllupet mitt, så ble jeg liksom... Ja, så var det sånn jeg hadde sett det for meg, da. Nesten. Så jeg veldig populær blant vennene hans, da. Jeg tror ganske mange av de gutta var skikkelig misunnelige på han og sånn, da. Balla, balla, balla! Det synes jeg er ganske kul, liksom. Ja, så var det liksom, så var det kjempefest etterpå, sånn, ja, mottagelse da, som det egentlig heter når liksom, jeg bryller på, og bare... det var liksom ikke spart på noen ting, jeg liksom, han kaller meg liksom, ja, lille prinsessen sin og sånn. Ja, det var pyntet veldig flott, og veldig bra catering, ikke sant? Du må ete opp maten, det er ikke bare å sitte der og pelle opp, det koster jo hvite ut av øya, dette her. Og han hadde leid band og sånn, fantastisk band, og masse bra underholdning, det skjedde liksom noe hele tiden på den festen. Forloveren han solgte en utrolig charmerende tale, da. Det var også noe som vi satte veldig pris på. At han liksom hadde forberedt og gjorde, liksom. Altså, jeg hadde jo egentlig ikke tenkt å si noe, men det må jeg si, altså, som makans underholdning. Har du særlig vært med på noe sånt, vil jeg kalle? Var ikke det jævlig bra? Og hun der, hun minnet meg om... Om husker du de der to søstrene, ja, som vi rappet over nede i Moss? Ja. Om det, vet du, mens vi hoppet så dukket morra opp, vet du. Og Geir prøvde seg på hender også. Ja, og hun så ut sånn som hun der dame i den der filmen, var det noe grå svansepower. Ja, det var bra. Ja, ja, men det vil jeg bare si, altså, at oss gutta har jo alltid, altså. Krankeren, drit og grin, da. Skål, da. Drik. Skål, da, Krankeren. Så kuttet vi opp liksom bare verdens lekkereste bryllupskake, da. Det var jo bare, ja, masse etasjer, og... Nei, men bare gutta må ha litt kake, bare... Så satt vi liksom bare og var liksom, ja, kjærester mens vi spiste kake, og var liksom, ja, gift.
alt da, liksom. Det var så rart det. Det var kjæreste og gift og mannen og kone liksom. Og... Altså, ikke sant? Så var det liksom bryllupsnatten og brudesvitten, og det var jo bare... Ja, han reiser romantikkens liksom, tusen og en natt, da, kan du si. Og erotikken selvfølgelig også, ikke minst. Det var bare helt fantastisk. Hallo. Jeg tviler vel på at noen liksom kommer til å oppleve et så romantisk bryllup noen gang. Hvorfor ikke du sura? Du sitter der, altså, da, nå er jeg bare så mekka lei at det er siste programmet, og du har ikke smilt en eneste gang. Det er, altså, en halv million mennesker som sitter der ute nå, og bare ser at du er en sånn mugge... fis. Det er det du er. Ja, det er det du er, altså, kommer jo aldri til å bli gift. Kommer aldri